Du Freak. Ja, bra. Det er bra. Ah, bra. Fin jente. Ja, jente Freak. Sånn, ja. Å, det var riktig. Ja. Det er så flink. Ja. Det er så flink. Ja. Ja. Det er så bra. Ja, så flink. Så flink. Kjempe. Ja, bra. Der, ja. Du er så flink. Ja, bra. Ja, bra. Ja, bra. Den er kjempe. Bra. Bra. Ja. Takk når jeg ligger og flytter litt. Det er først. Bra. Jeg lagt meg på pølsebøkene her, men det er bra. Jeg har bare børst litt stokker i fyll og kopp. Herregud. Ja, men det var... Vi hadde ikke så lyst til å... Jeg tror det var litt bedre da, ja. Ja. Nå får vi finne ut at det er blod på dette. Det er ikke sant nå, liksom. Ja. Absolutt. Nå er det ikke sant. Så hvis du la ut, så er det da opp hver dag. Så har du ikke tøtt opp det. Da får du ikke tøtt. Så blir det mye ofte. Så det blir mer og mer selvsikker. Bare vinge litt. Ja. Lina, det går jo så ikke med helt tatt. Det er jo dårlig på meg, sånn at vi tror. Hvor gjør jeg ikke, for hun tar den i alt. Bra.
går ut her. Nærmere. Så flink! Hva var det du fant? Hva var det du fant? Nei, fikk vi råttet? Hva? Ja! Du var flink! Ja! Ja! Du var dyktig også!